Hallo, willkommen zu einem neuen. It's time to try the Bulgarian McDonald's. Dette er det de kaller en sharebox, tydeligvis. Det har inneholder 2 pommes frites, 5 nuggets og 3 kyllinger. Spennende å se. Er det like godt som hjemme? Det er spørsmålet. Synes du, Henrik? Var det godt? Jeg synes det var ganske greit. Hva mener? Var det bra? Ja, det var bra, men det var ikke like god nugget som hjemme i Norge. Nei. Men det sier jo du om alt, så. En stykk sås. Det var jo det. Standard fries. Disse er spent på. Ja. Kyllingvinger. Men er det bein? Smakt som nuggets med bein i. Nuggets. Nugget. Skulle ikke pappa ha lunsj? De var gode disse. Ja. Jeg sa jo det. All in all. Og cola. I forhold til hjemme. Så synes jeg det smakte helt likt, egentlig. A few moments later. Hallo! Jeg har vært på butikken, og gjett hva vi skal smake. Ups, feil vei. Ruffles with Heinz tomat ketchup flavor. Yes, well yes. Det er den store smakevideoen. Først var vi på bulgarsk McDonald's, og nå skal vi smake på ketchup chips. Rett og slett. Ketchup. Åh, det lukter. Det lukter skikkelig heins. Ai, ai, ai. Det var rart. Det er ketchup og chips. Men det var ok. Det smakte litt som pommes frites med ketchup. Ikke sant? Ja. I don't know. Jeg kommer ikke til å kjøpe det her igjen, tror jeg, men det var gøy å smake, og det var ikke galt, så jeg kommer nok til å spise den her opp. Og nå, som vi skal på restaurant, så skal jeg spinne hjulet på hva jeg skal bestille på restaurantmenyen. Så jeg kan få hva som helst. Jeg føler vi må gå på en litt safe restaurant nå, så jeg ikke får sånn der... Vi skal gå på en sportsrestaurant, måtte du si. Jeg tror ikke det gjør noe at jeg spiser for mye Heinz... Heinz chips. Hvis jeg får noe dårlig. Men ja, ja. Vi ses på restaurant når jeg skal spinne hjulet. Alright, da var det middagstid, og nå skal Jule bestemme hva jeg skal ha til middag. Så først og fremst kan du vise den greia her. Først og fremst skal jeg se hvilken side jeg skal ha mat på. Det er det jeg spinner for nå, så vær så god. Spin the wheel! Hva ble det? To! Nei! Side nummer to! Salater og super! Salater og super på kødehummet! Ja, men du må ha forrett! Du må ha det som forrett! Fantastisk! Ok, det er 8 forskjellige retter på den siden her. Så vi skal spinne fra 1 til 8 og se hva det blir. Må ha biff i hvert fall en gang. Hva ble det?
Det er speil, vet du. 7. 7. Hva er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chicken soup! Det var faktisk det jeg håpte på. Vent, det er jo en forrett. Jeg tror du må ha en ting til. Jeg begynner med en kyllingsuppe i hvert fall, så vi ser om det blir noe mer etter det. Ja, du skal bli mett i hvert fall. Jeg vet hva de sier. Ikke bestill kylling i utlandet, med mindre det er grillet. Dette ser ikke grillet ut. Hatt. Greit. Jeg må snakke inn i mikrofonen sin, altså. Høy musikk! Hva skal du ha tekstet? Planen her er å vinne en bæsjebamse til Helene. I got the card, and I'm ready to go. Hvordan spiller man? Jeg hadde det her på Bæsjemodien trenger 500 billetter. 500? Ja. Jeg har 30. Welcome to Dance Dance Revolution X! Jeg er ikke klar for det her. Okay. Dere har sett flossinger mi, folkens. Dere har sett flossinger mi. Det var ikke noe gøy! Jeg fikk dobbelt så mange poeng som det! Det ble ikke noe bæsj. Det ble ikke noe bæsj, emoji-bamse, men vi fikk en kjærlighet der. Koselig. Nå skal Helene gå og kikke videre på kjøpesenteret her, og så skal vi gå... Good morning! Raviolers! Nå er det på tide å dra hjem. Vi er på Gardermoen. Prøver å finne bilen. Jeg har fått sove sånn to timer på flyet, fordi det er meg som skal kjøre. Feeling fine. At the moment. Vi får se om noen timer. Men uansett, hvis du har likt Bulgaria-vloggen, veldig gjerne leave en like på videoen. Sjekk ut de andre videoene hvis du ikke har allerede. De kommer opp på skjermen. Så ses vi neste gang. Goodbye.